Hei og velkommen til kanalen vår. Vi inviterer deg til å abonnere for å motta alle de nye videoene. Styret ved Oslo Universitetssykehus valgte torsdag å vedta klinikkenes budsjett kun til orientering. Det skjedde etter lang diskusjon om blant annet bemanningskutt og investeringer i nybygg. Ansatt representant Anne-Marit Føland forsøkte å få styret til å akseptere at de mente sykehusledelsen burde ta en ny runde om fremtidig investering. I klartekst mente hun at planene om nye sykehus i Oslo måtte revurderes. Styrets flertall gikk imot forslaget og endte med å rett og slett ta budsjettet til orientering uten ytterligere kommentarer. Takk for oppmerksomheten. Ikke glem å abonnere og legge igjen kommentarer. Farvel og se deg neste video. Takk.